Rune Ressland som kommer først i mål med på scenen. Over bakketoppen nå igjen. Det er to Steinar Løvdahl som kjører i denne blå tvilen på blå. Kom igjen og svinger nå. Optimasering nok en gang der. 14. Og Skåland nå basert på Abraham. Og så tar vi kampen over to Steinar. Så kommer det opp igjen. At det nå kjører 82 neste gang de kommer opp. Det er en runde igjen. Ser ned Ove Skåland, to Steinar Løvdahl og Rune Ressland, altså det er Rallycross nasjonalklasse. Det er over 2,4 over. Og Ove Skåland under bakken og får en liten slipp. Og så er det Ove Skåland nå. Og så er det to Steinar Løvdahl. Og så er det Rune Ressland, og det er baseret på 1,49,81. Ove Skåland! Og det er søt som en ledelsen her nå. Og så der. Neste gang de kommer opp nå, så skal det være og så må vi se om de klarer å presse tiden ned. Har altså beste tid i denne klassen i dag på 2.27,8.